Da var det etter middag, så var det igjen på arbeidet inn til klokka var 5. Og da var arbeidsdagen slutt, og så skulle vi marsjere tilbake til leiren, og så var det ny appell der, slik som om morgenen. Og så etter det så var det kveldsmat, og det var akkurat samme som om morgenen, med den skiva med litt smør på, og en liter med noe kaffelignende. Den dietten der, den var beregnet på at vi skulle holde ut 6 måneder om sommeren og 3 måneder om vinteren. Og vi skulle jo også arbeide på den der dietten der. Da det ble utpå høsten og det ble kaldt, så fikk jeg tok med en sardinboks og gikk over til arbeidsformidlingen. Og så fikk jeg ordnet så jeg kunne være inne i et verksted. Og der arbeidet jeg sammen med bare polakker. Så var det jo, ja, jeg kan kanskje, har du et spørsmål kanskje? Nei, men det var spørsmål om vennskapet med samholdet med dere imellom, og vennskapet til andre nasjoner. Ja, altså, vi utviklet et vennskap, veldig godt vennskap, som har vart livet ut. Det var ikke noe uvennskap imellom oss norske fangene, og heller ikke med de danske. Men vi hadde ikke så veldig mye kontakt med de danske. Men vi bodde jo sammen, så det vi kjente hverandre. Men så var det da andre fanger. Vi hadde jo da etter hvert fått bra med mat, med de svenske og danske pakkene og hjemmefra. Og da var det en franskmann som kom inn på brakka til oss, og spurte om det var noen som hadde lyst til å lære fransk. Så skulle han undervise, og hvis han da kunne få litt mat for den jobben, så var han takknemlig for det. Og så var det 6 stykker av oss som meldte oss til franskundervisning. Og så skulle han da spise hos oss etter tur. Og så var det jo det, etter hvert så ble det jo flere og flere som falt ifra den franskundervisningen. Og til slutt så var det bare jeg igjen. Og det ble så som så med franskundervisningen hos oss også, men han fortsatte å spise hos meg, han. Og det resulterte i det at han var en av de franske som kom der til Stutthof. De hadde vært i Tallinn, men så da russere kom nedover, så ble de forflyttet til Stutthof. Og det var en flokk på 800 franskmenn som var arrestert. Og det var nok en jøderazzia, for jeg fikk greie på det etterpå, at han var kvart jøde, han. Så var det et sted underveis, så ble den flokken der delt. Så en del som han franskmann var i, kom opp til Tallinn, og resten visste de ikke hvor det var blitt av. Antagelig ble de likvidert på et eller annet sted. Men den franskmannen, han ble min gode venn, og jeg skrev til ham da krigen var slutt, og fikk svar. Og han fortalte da at den morgenen
som vi ble befridd av russere. Da var vi marsjert til en låve et par kilometer. Nei, det var vel mer enn det. Det var vel 10 kilometer eller noe sånt unna der. Mens han ble igjen der sammen med en del som ikke orket å gå. Han fortalte det at de var stilt opp om morgenen og skulle skytes. Men så kom russere over dem, og så ble det rollebytte. Da ble vakter og transportførere de ble stilt opp og skutt av russere. Men jeg kan også fortelle det at han som jeg ga mat, han er død for 30 år siden. Men sønnen og familien er mine gode venner. Og jeg var, for 3 år siden, så var jeg med i bryllup i Bordeaux til den ene sønnen som gifta seg. Ja, nok om det kanskje.